Hei, jeg heter Odd Hermod Børke, representerer Ringsaker Høyre. Vi i Høyre vil ta over styringen av Ringsaker kommune fra valget i høst. Den første saken vi går til valg på å fjerne eiendomsskatten i løpet av fireårsperioden. For oss det veldig viktig, den mest urettferdige skatten som vi har i landet. Så går vi over til skolepolitikken. Vi ønsker å bli ferdig med skolestrukturdebatten, bli enige om hvilke skoler skal bygges ut og rehabiliteres når, og det vil vi ha på plass så fort som mulig, og så vil vi starte å oppgradere og bygge skoler der folk bor, og vi starter i de tette områder og går utover etter det. Vi vil legge til rette for utvikling av tomteområder som attraktive, også for folk som jobber i Hamar, Gjøvik og Lillehammer. Midt i Smørøyet Ringsaker, og den posisjonen vil vi utnytte. Takk.